I spørsmål om informasjon om kriminelle eller andre uakseptable handlinger er egnet til å stigmatisere grupper av mennesker, så er følgende faktum av stor viktighet. Det er utillatelig å karakterisere grupper av mennesker ut fra enkeltobservasjoner. Det er også utillatelig å karakterisere enkeltpersoner ut fra gruppegjennomsnitt. En slik vurdering burde være selvsagt, men vi mennesker er noen gang slik at mange, antagelig de fleste av oss, ynder å plassere andre mennesker i bås, især hvis det dreier seg om mennesker som vi av en eller annen grunn misliker eller er mistenksomme overfor. Faren for en slik båsplassering gjør at ganske mange mener at det er galt å offentliggjøre statistikk om kriminalitet, især hvis en slik statistikk viser en overrepresentasjon av gjerningspersoner fra minoritetsgrupper. Et slikt tankesett er jeg helt uenig i. Jeg mener at i alle saker skal alle fakta på bordet, også relativ hyppighet etter gruppe. Men det er viktig at disse fakta presenteres som virkelige fakta uten en stigmatiserende agenda. Hvis mange i samfunnet tror at fakta underslås fordi det dreier seg om sensitiv informasjon, er jeg rimelig sikker på at folk flest er tilbøyelige til å tro at virkeligheten er verre enn den faktisk er. En slik formynderholdning er jeg helt sikker på er kontraproduktiv. I det lange løpet er det klokt å anta at folk faktisk kan tenke selv. Poenget må være at informasjon som offentliggjøres er matematisk-statistisk korrekt og blir presentert som sådan.